Английский бук. Nasıl rüşleyir? Nasıl rüşleyir? Getting the fish. Getting the fish. Ja, vi ser det på fuglene, alle fuglene som står. De får hvertfall mat. Det er stil, egentlig. Du får helt andre detaljer enn det du ser med øynene her, liksom. Han står og sier at han står og sløyer fisken.